vei til frisøren, det at jeg forsov meg noe jævlig, så jeg stod opp noen timer med starten, og som dere vet, jeg bor ikke det lenger, så nå må jeg kjøre 20 minutter. Så jeg er på vei, jeg snart til det, og det derfor jeg ikke hadde tid til å starte denne kongen her, fordi ja, jeg forsov meg. Okay. Det jeg skal er at jeg skal farge håret en annen farge. Ish. Men det blir gøy. Let's go! Da er jeg ferdig hos frisøren, og jeg vet ikke om dere ser liksom noen superstor endring, men jeg gjør det. Tok og så farget etterveksten som dere så, eller farget bunnfargen litt mer kald. Nærme min naturlige farge, og så ble det på en måte en, hva skal jeg si, en sånn kaldere blond-lysebrun farge. Ja, nedover her. Det er vanskelig å forklare, men greia jeg ville bare få litt mer dybde i håret, og det er så kaldt her, unnskyld. Og jeg ville liksom ha litt mer dybde i håret, og litt mer sånn høstfarge på håret da, ikke bare det vanlige, kjedelige blonde håret jeg har hatt nå en veldig, veldig, veldig god stund. Så jeg er super duper fornøyd. Og til dere som lurer på hvor jeg var, eller hvor jeg fikser håret, så er det jo skikk frisør i en tall. Har jo fikset håret der siden jeg var liten. Hatt et samarbeid med dem da, nå de siste 4-3 årene. Jeg husker ikke hvor lenge det har vært nå. I'm super happy with the results. And now I'm going to my mom to eat some breakfast. And later I'm going to Tora. Because I know you have missed her. So let's go. Se. Odi. Hei. Ja, hva er det for noe? Er det et kamera? Pønne her da. Dette er Frode. Welcome to Vlogmas 2018! Nå er vi i hvert fall på vei til Sverige! Jeg skal ha litt godteri. Vi skal kjøpe noen snacks, og jeg skal også lete etter julekalender, fordi jeg har flyttet ut, så det er ingen som kjøper det etter meg, vet du. Nå er i hvert fall klokken 8.42. Vi er klare for dagen. Og mange forventninger. Vi skal på Strømstad-ferie og spise et frokost. Nå skal vi faen meg på Strømstad-ferie, vet du. Vi skal få buffe og hele pakka. Det ble jo helt sjukt. Hæ? Det ble jo ikke det, vet du. Hæ? Vi fikk jo ikke tid til å stå ingen. Kødder? Hvertfall, vi skal til Strømstad, og så skal vi til Sverige og svin og tønn, og det blir kjempegøy. Å fy faen, heng med her, heng bare. Var det sånn jeg skulle gjøre? Ja, ja, nå har vi jo da også vært på denne herrenes Strømstad-ferien nå i 2 timer. Jeg må jo bare si tusen takk til alle disse til folk som spør om å ta bilder med meg og sånn. Jeg blir veldig glad. Så nå er det bare å greie her. Hva er det du ler av? Hva er det som er morsomt? Er det flaut, eller? Så nå er oppdraget til Ingrid og jeg å finne en rituals-kalender. Jeg er grådig. Jeg er grådig. Mamma, det er hvertfall grådig. Bitches. Yeah, nå blir det shopping. Shop till you drop. Hey, ser litt pen ut nå. Beauty of the sunset. Oi, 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 den er skikk. Nå har jeg ikke noen julekalender, så det blir jettearig nå. Julekalender med her, og julekalender med der. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er på Kikks en tur. Ja, jeg blir litt klein, men ja, ha det.
Follow me around. Jeg kan jo ikke fly til å filme trynet til alle andre. Det var fin jo. Kanskje jeg kan ha noe i senga mi? Se på veggen der. Hvem er den fineste hverdagen? I hverdagen? Den skal jeg ha. Det måtte vi ha. Så lekkert. Bling, bling. Plantor. Vi bare rygger i denne planten. Det er en bambusplant på mitt rød. Se vel forskjell på de to. Ja, men her er vel ikke noen bambus? Her er det noen ting. Nydelig. Man må putte batteri først, tenker jeg. Ja, men det hadde jo vært ikke noen kunne hatt et batteri i seg. Og jeg ser noen det var noen ting. Katta eller bikkja? Når hun får ikke plass. Her er det jo råpt jo. Så det kleineste er nettopp skjedd. Storytime! Ok, så vi skulle inn på XX. Nei, hva heter den butikken da? Jeg vet ikke. Sportshoppen. Sportshoppen. Så der står det et stativ med utebukser. Og så var det en mann som holdt på å fly på meg. Så jeg måtte jo back up sånn. Og da var det bare hele glasstativet. Utebuksene ut. Og alle datt, og den datt ikke ned, den datt sånn. Det var jo kjempefløy, så jeg sto der og plukket opp, og så var det faen meg noen råpne mennesker som sto og stoppet for å se på. Sto jeg da med et helt publikum og drev og late som jeg jobbet i butikken og skulle rydde opp utebukser. Og så hadde vi Ingrid hjalp meg da, med å putte opp utebuksene. Når alt var puttet opp, så kommer det faen meg enda en mann ut fra butikken. Det var ikke meg. Og jeg gikk forbi, og jeg måtte selvfølgelig flytte skuldrene mine, som jeg alltid gjør, for det er ingen andre som greier å flytte til meg. Da velva, og da datt det der forbanna stativet ned igjen, og da tenkte jeg, nei, det var faen ikke min skyld, nå går jeg. Hele snakkes da, så klokken er nå 4:55, og jeg er trøtt. Hva er det noen som er trøtt på, ikke? Jeg er lys vaken. Ok, bye! Ha det! Da har jeg endelig kommet hjem. Jeg tenkte egentlig bare å vise dere hva jeg har kjøpt, fordi folk kommer til å spørre, så da tenker jeg, let's do it! Først på taxfree-en på båten, vi tok ut Strømsverja. Kjøpte jeg bare det her, for det her er mine favorittlipglosser. Så jeg var på Rusta, det er egentlig der jeg kjøpte alt. Og jeg kjøpte egentlig bare innredning til leiligheten, fordi jeg har liksom ikke gjort det ferdig, for jeg vet ikke hva jeg skal ha av ting, og jeg vet ikke hvordan jeg vil at det skal se ut. Og da kjøpte jeg litt på Rusta, og det var veldig mye fint og billig der. Jeg kjøpte den her. Tenkte jeg å ha lys i og litt sånn forskjellig stasj, egentlig. Og så kjøpte jeg en sånn her julestjerne til å ha i vinduet. Der tenkte jeg, fordi jeg har ikke noe krok eller noe til å henge opp den julestjerne jeg egentlig har, som skal henge i taket. Og så kjøpte jeg på Kix en Anastasia Egebrunns pen, for jeg er ganske lei av deep brow nå. Jeg føler at hvis jeg vil ha det litt mer naturlig og sånn, så kan jeg ta pennen. Og så kjøpte jeg den her til å ha en pære i. Man setter den bare sånn, og så skal pæra være der. Ja, og så på Carling så kjøpte jeg bare noen Dickies sokker, fordi jeg sliter veldig med å ta vare på sokkene mine. Den her gleder jeg meg til. Dette er en LED-lampe med en flamingo. Det ser sånn ut, og så putter man jo i batteri. Oh my god, dere ser veldig dårlig hvordan farget er nå. Den er veldig lys på kamera. Veldig fin, wow! Så kjøpte jeg meg et rødt pledd, fordi nå er det jul, så nå må vi pynte. Digg, jeg glemte den her, jeg har jo ikke drukket av den. Tørr shampoo fra Batiste. Så kjøpte jeg bare to hvite vaniljeduftlys. Det var egentlig det jeg kjøpte som jeg var interessert i å vise. Ja, nå skal jeg bare pynte litt jul, så skal jeg spille Fortnite med vennene mine. Det er det. Så jeg oppdaterer dere hvis noe mer skjer. Ok, så her satt jeg den flamingolampa mi. Ser litt sykt ut. Og så der satt jeg den. Vet ikke helt hvor jeg skal ha den greia der enda. Men jeg bytta til røde puter nå. Herregud, jeg blir nervøs. Og så velkommen inn på mitt rotete rom, men her satt jeg denne. Ser vel så slik ut som det her, og her ute så har jeg satt ut julelyset på verandaen. Så nå får du bare, nå er det bare å kjøre på.